Ja. Solbrent, ass. Ja, du som finner jævla bedre du også. Ja, men det blir litt av greiene her da. Ja, det heller at det greiene der som du kaller det. Nå har vi i hvert fall spikere at det er kamp i morgen. Vi spiller mot Raufoss i morgen klokka 5. For oss er det viktig å få en kamp, så vi tar den kampen. Det betyr også i dag at vi kommer til å ta det helt ned i dag. Vi kommer til å gjøre en litt annen type trening, og så er det match i morgen. Det er egentlig det dere trenger å vite nå. Og så blir det litt prep og depp med dere. Så er vi i gang. Så tar vi over og leder vi gjennom noen litt andre type aktiviteter i dag. Ja, Markus har fått prøve. Ja. Og da, hvorfor prøvde ikke du da? Ja, kvikselig kvart. Hvem er Kjetil? Ser bra ut, Sigmund. Nei. Ja. Noen må være testmannen. Ja, det var jævlig bra. Og jeg var minst, nå tappte du det slaget. Dette er sporten din, Roy. Det der er sporten din, er ikke det? To ganger! Han gjorde det sånn. Jeg vil. Må jo prøves! Nei, ingenting må prøves. Jeg tror det er bedre hvis det var enkelt. Hvis det holder i natt ny. Åh! Nei, sorry. Tjern! Ja. Jævlig bra forsøk, Takstad, å styre i firkanten! Nei! Nei! Just stuck in the middle, all game. It does things to a man's confidence. Felix, Simo, Kristander, Erik og Fabi. Fy faen, det ikke noe vinnerlag, altså. Det så bare... Go
bra, eller blir det snart? Du er bra, Snoppe, Morten. Den så fin, den sier jeg blir snart. Yes! Bare gå! Hele! Hele! Fortsett! Stopp der borte! Stopp der! Nei, gå! Det er bra, det er bra, det er bra, det er bra. Fin den! Hvis han tar den sånn... Yes, Alve! Jeg må gjennom! Eller? Ja, det løper. Vi nå? Yes! Åh! Oh. Oh, det så mye! Hei, Roy! Fy faen! Jeg er på linja! Fine, Anders! We have a winner! We have a clear winner! It's a blue team! Helt på hvert fall! Ja, det er... Han sitter helt stor. Jeg har jo medaljer også. Til andre. Er det sjokolade medaljer? Nei, jeg tror ikke det. Det er sjokolade, eller? Jeg tror ikke det. Det er medaljer. Det er greit man kjøper. Få se på det. Kampion. Kampion. Nei, du er ikke på lang hånd. Du, var ikke jeg med å hjelpe dere nå? Ja, du var med i hvert fall. Hæ? Du var med. Jeg var med, ja. Ja, hjelp ikke, jævlig. Jeg fikk jo poeng, da. Jury og medalje, bra. Ernest. Men vi kunne jo spart oss for en og en halv time. Yes. Fred. Vi hadde jo visst dette på fall. Yes. Vent da, Her. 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 Kamiones. MVP. Toksa. MVP. På hovedspillet, eller? Ja, MVP. Gå fram. Og ta en tale dette kamera. Takk. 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 Hjelper å ha et steinhode. Hei, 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 hei,